I dag mener jeg det. I dag lager vi en kort en. I dag skal vi gjøre noe så enkelt og kjapt. Og derfor så kommer ikke denne ut på mandag, den kommer ut før, for vi skal bruke den på mandag. Så vi skal lage sylta løk. Og i sylta løk så er det jo så enkelt som det er løk. Det er ikke noe hokus pokus. Så jeg bruker rødløk, synes jeg er best. Det er litt mer smak i rødløken. Så 2 store, eller 3 små, eller 1 stor, eller hva enn du har lyst til å lage av mengde her. Og det skal opp i et skjære tynne halve skiver. Pleier sånne halve sirkler, pleier å skjære. Og så skal det opp i et glass, og så skal vi fylle på med en lake. Og den laken er veldig lett å huske oppskriften på, for det ser jeg flere steder som de kaller den for en 1-2-3-lake. Det betyr at du har 1 del eddik, 7%, 2 deler sukker og 3 deler vann. Koke opp og helle over i det glasset du har rødløken. Så begynner vi bare med å skjære rødløken. Jeg gidder aldri sitte og pelle av det der fine skallet, så jeg tar alltid av igjen for mye. Jeg vet det er svinn, men jeg orker ikke. Da skjærer vi opp. Og her lønner det seg jo å skjære så tynt den bare kan. Så får vi se nå hvordan knivferdigheten er. La meg si det sånn, det hjelper med en skikkelig kniv og en skikkelig fjøl. Da er du godt på vei. Og fingre du har skjært så mange ganger at ikke du er redd mer. Da var det gjort. Og da skal det oppi et glass. Vi ser hvor mye vi får oppi her. Jeg kan det er litt mye løk, men da kan jeg bruke det på pølsa i kveld. Ja, det var ikke så langt unna. Jeg begynte å trykke på det, da ble det trist og leit. Gode. Sånn. Og så, mens den står nå og venter på å få noe væske oppi, passer jeg på at jeg ikke har noe på kanten rundt, så jeg får det tett. Det her kan ligge lenge, altså. Men det blir ikke liggende lenge. Du spiser opp, det her er så godt at det fytter rakkeren. Så da går vi bare over på å lage lakan som den skal ligge i. Og det er 1 desiliter. Jeg bruker 1 desiliter. Det kommer til å være mer enn nok. Jeg gidder ikke dele opp den mer, for det er så lett når jeg tar 1 desiliter. 1 desiliter klar eddik. 7% vanlig mateddik. Du får kjøpt 35% også, men da må du blande ut i vann selv til det blir ca. 7%, eller regne ut å stå i. Så kjøp 7%. Den. To desiliter sukker. Og 3 desiliter vann. Og det skal bare kokes opp til sukkeret har løst opp. Og hvis jeg har begynt å snufse nå, så er det den løken som har satt seg ordentlig fast. Jeg pleier ikke å ha noe salt eller noe pepper eller noen ting, men oppi her kan du jo velge å ta andre ting. Du kunne lagt litt chili oppi sammen med den her og fått en helt annen sylta løk, men det her er klassisk enkel sylta løk. Og den er etbar etter en halvtimes tid. Begynner den å bli bra. Dagen etter er den helt klart best. Men den er også... Den holder lenge, så det er bare la den stå og kose deg med når du vil ha. Den passer på alt. Det kan du helt sikkert ha på leverposteien din, på brødskiva di, pølse i brød, og sånn og bacon. Fytte rakkeren!
Det her er jo gateway til å lære seg å like løk da, hvis ikke en liker det. Skal vi se om vi greier det her da, og vise det. Hvis jeg da bare fyller jeg på, satser på det beste. Så fyller jeg det smekkfullt nå. Og da hadde jeg hatt nok til litt til hvis jeg hadde vilt det. Vekk med det så ikke det blir med i lokket, for da tetter det seg ikke. Det her blir bare gris. Og så hvis det renner litt på utsida nå, så er det egentlig bare kjempefint. Det gjorde det. Da er den helt smellfull. Enkelt og greit. Skyller den, tørker den, venter minimum en halvtime eller 2 måneder. Den kan spises når som helst, den holder så godt som evig. Og der har vi noe så enkelt som sylta løk. Gjør den klar, for vi trenger den til mandag.